tempo di tutti i sistemi. Et av de mange offentlige toaletter, og her var det bare å sette seg ned og glemme sjenanse. Stort hull i gulvet, ferdig med det. Dopapir burde du ha med deg selv. Hvis ikke, så kunne du få et problem. Der var da et sykkelreparatørverksted. Og her slipes det kniver og sakser om hverandre. Og det brukes ikke mye elektrisitet. Der er melkeutsalget. Det er da særlig de eldste som fortsatt går rundt i disse typiske maojakkene. Den yngre generasjonen har etter hvert begynt å få noe vestlige tendenser. Jeg står her på dette for meg. Hva som man vet det, så befinner jeg meg nå rett nedenfor Mamausoleet, egentlig. Rett borten for disse handlegatene. Det er det veldig mye rart. Veldig masse små hus. Ikke så særlig bra. Men de har TV. Og telefon. Men posten kommer tydeligvis frem. Skorstenen er enkle. I avslutningen selger de gjerne nedover, jeg synes at det ikke skal komme regn inn. Kjøttforretning. Her har vi den skorstenen som er på sandet.
skal prata strunt. Stor bong låg i gräset, fuller god och glad. Och vakna först när sola på himlen lyste klar. Det hände vad om knuten där ingen kunde se. Og her må vi åpenbart få et problem, mye større enn det vi hadde sist. Følg nå med hvorledes man hjelper hverandre. Dette hadde ikke skjedd i Oslo, ei heller i Trondheim, og i alle fall ikke i New York. Ingen bærer preg av å ha det travelt og være irritert over at de nå da plutselig ikke kommer frem på grunn av denne bilen som absolutt skal gjennom dette trange området. Oh,
så sola var det Her er det da en helt spesiell bluse som fanger interessen. Kundebluse, kun i de fargene der, det den med striper, og det var utrolig hvor den gikk unna. Hiver det bare ut. Det spesielle er at ingen stjeler. De ser på blusen. Hvis de ikke vil ha den, legger den tilbake eller gir den til naboen. Og den som da beholder går inn og betaler. Helt fantastisk. Her prøver sko på samme måte. På fortøvet passer det, er det greit hvis ikke rett tilbake. Skoene er de samme. Ingen variasjon. Her er den samme blubussen. Litt billigere. Solen i ferd med å gå ned. Og med solen så går også kineserne i hi. Klokken 9 om kvelden er alle lys lukket, og folk har gått til ro. Finnes knapt folk i byen. Vi er nå da tilbake på Tiananmen Square, og drageflyging er svært populært. Kanskje noe for Elisabeth, får hun noen ideer når hun ser dette her? Hun er jo vår ekspert i dragebygging, og skal holde kurs i dette sommeren 92 på Ærø i Danmark, øya syd for Fyn. Mens vi lever, finns det dom
som ger oss båda ord. Men sedan när gurgelten är nere. Och här har vi då bevegt oss bort från Tiananmen Square. Och här är det gravet stora hull I jorden för att sätta träd. I närheten ser vi också dessa gamla män med sina fuglebur tildäcket så att fuglarna kan få anledning till att sova lite eller udäcket sånt som här. To bur på sykkel. Her det da ferdig med å bygges svære bygg, som man vil se. Vi har kommet utenfor det området hvor man fant disse små slumområdene, men det jo disse som nå da etter hvert står for fall. Og folk flytter inn I de store boligblokkene, men de har ikke ett toalett hver. Det på deling med flere familier. Fotgänger under I gang. På nordsiden av tempelet. Den på vestsiden, og der åpenbart en gang. Det var noe ikke dyr med å feste oppmerksomheten litt til det pissoaret der. Fordi de har faktisk... Det pissoaret har da den gamle kinesiske fasongen på takkonstruksjonen. Den som stort sett nå bare finnes I disse gamle slumstrøkene, og selvfølgelig I det forbudte by. Jeg har kommet inn og filmer mot utgangen. Gjennom det hølet der. Og så til høyre, så jeg ute. Det en kontrollpost der.
Her er papirkurvene noe finere enn ellers. Jeg filmer nå den andre veien. Altså nordover. Trærne er ikke sprunget ut her heller. Ingen steder i strøket. Det er kommet noen blader på trærne. Det grønne er bare eviggrønne nådetrær. Vi er nå inne ved et klosterområde som ligger rett sør i byen. Så får vi se hva vi ser på der da. Vi går bort og ser. Og det var tydeligvis en offerbrønn. Smekkfull av penger. Smekkfull var han der penger der. Både selger og mynter. Og dette tempelet er da et lama-tempel, Yong Hegong, som er det desidert vakreste tempelet i Beijing, med vakre haver, fine freskoer, tapeter, utrolig snekker, kyndighet. Det er da et tibetansk buddhisttempel, innenfor Kina og utenfor Tibet. Det ble da den offisielle bolig for grev Yinshen etter at den var blitt renovert. Han ble i 1723 fremmet til keiser og flyttet da til den forbudte by. Hans navn ble da forandret til Yong Sheng, og hans tidligere bolig ble da Yonghe Palace. De grønne stenflisene ble forandret til gule, som da var den keiserlige farve. I 1744 ble dette gjort om til et lama-tempel, og ble bolig for mange munker fra Mongolia og Tibet. Går vi faktisk fra den ene bygningen til den andre, bare rett gjennom, og i hver av disse er det en stor Buddha-figur. Større og større. Hun var dotter til nekken og kom over blomstrande engar. Ja, hon var grann som en hundra och kallades för Lullilull. Med sina gungande höften förförde hon gubbar och drängar. Och hennes böljande hår var som renaste, lenaste guld. Dette lama-tempelet har tre rikt utskårede bueganger og fem hovedhaller på en linje langs midten. Den ene større enn den andre. Stilen er blandet mongolsk, tibetansk og han, med gårdsrom og gallerier innimellom. Alle disse
Husene har statuer av Buddha, tidligere kalt Maitreya, og da flankert av guddommelige vakter. Sett mot øst. Samme retning. Sykkelreparatør. Verkstedans. Biljard spilles overalt. Og her har vi da det tidligere konfusianske tempel. Som nå er museum og bibliotek. Ikke av særlig interesse. Fortsatt det samme tempelet er utenfor nå. Nå er det samme prøve å få med noen av detaljene på disse grunnskruene som står nedover gaten. Det skal fjerne i det vesentlige. Kommet inn på et av disse kullfabrikkene.